første stålos på elg. Jeg ser han. Ja. Se han kommer på bakken der. Skal vi se. Det kommer han. Hun er helt i hælene på. Her er stålos. Sporet bra. Og lenge. Der skal du få holde på med en stund. En ung hund. Og gjeft. Han er liksom stor i ro. Full uttelling. Så flytter han litt på seg her. Ja, der stikker han ut. Nå får vi se om hun henger på. Hun plagdes litt med det. Det er ikke mer enn en ganglos. 246 meter. Ja, han går ennå.